nesten 8 år siden fikk jeg en forespørsel om å skrive en liten artikkel om norsk litteratur i DRD og DDR til en katalog som ble til en utstilling, ikke bare laks og pølser, norsk-tyske forbindelser. Og da takket jeg ja, og det var jo, jo galskap. Men så oppdaget jeg, når jeg begynte å jobbe med det, at arkivmaterial, og i begynnelsen var det sånn at jeg bare visste om at det fanns de vurderingene som østtyske forlag måtte sende inn til kulturdepartementet, som til en avdeling der, som egentlig var en sensuravdeling. Og de ble altså samlet der, og de er tilgjengelige nå i Bundesarkiv i Berlin-Lichterfelde. Men så viste det seg jo at med det kunne man få inntrykket at det ikke fanns sensur i det hele tatt i DDR, ettersom der finner man bare dokumenter etter bøker som ble publisert til slutt. Så jeg begynte å kontakte østtyske forlag, eller ja, de finnes jo ikke lenger, etter privatiseringen forsvant de, ble lagt ned, eller ble kjøpt opp av vesttyske eiere. Og de behandlet jo det materialet som radioaktiv avfall. Altså, de mente, oi, det har noe med sensur å gjøre, det vil vi ikke ha. Så noen forlag makulerte de arkivene, og noen andre forlag sa at de var kommet vekk når de måtte flytte fra det ene bygget til det andre. Men så viste det seg at det viktigste forlaget, Hinsdorf-forlag i Rostock, de fant merkelig nok det arkivet plutselig igjen. Og så hadde jeg tilgang til vurderinger av norsk litteratur, og kunne se hvordan diskuterte de i forlagene. Våger vi å gå inn for denne teksten, eller er den er kjempegod, men den er forbrennbar? La oss nå tegne litt bakteppe da, og se på kunsten, og spesielt litteraturens stilling i DDR. Du skriver i boken om kunstens rolle som den funksjonalistiske rolle, og som den støtte under de ideologiske og politiske målene. Kan du skissere litt hvordan den tenkte om kunst generelt, men spesielt om litteraturen? Jeg kan begynne en plass. Det finnes et veldig kjent motiv både i den østtyske litteraturen og i bildekunsten, og det er den lesende arbeideren. Der man fremstiller en arbeider, som man ser, en kraftig mann med store hender, som sitter og leser i en bok. Etter at han har jobbet hele dagen, tungt. Så en grunntanke i DDR, og det er en veldig sympatisk grunntanke, synes jeg fortsatt, var jo at dannings- og utdannings- og bildningsprivilegiet til de overskiktene skulle brytes. Arbeiderne skulle storme kulturens høyder. Altså at de, når de har jobbet som betongarbeidere i 10 timer, så skulle de etterpå dra på operabesøk og se Zauberflöten. Det var tanken. En grunntanke i DDR var alltid også utdanningstanken. Altså det didaktiske var utrolig viktig. Befolkningen skulle oppdras hele tiden. Og det er jo, kan man jo også si, en sympatisk tanke. Men når den går for langt, så blir det jo et klart overgrep. Og litteratur ble ofte bare sett som en drivrein, som de kaller det. Transmissionsrimen. Altså at det skulle transportere andre verdier, ideologiske verdier. Betyr det at litteraturen da måtte være antielitistisk? Ja, ja, absolutt. Altså, selv om vi kommer senere inn på det, kan jeg jo allerede nå nevne en tekst som var helt umulig fra den norske kanon, og det var Mysteriet fra Hamsun. Ettersom den ble ansett som for vanskelig, man finner ikke ut av den teksten, rett og slett. Hovedfiguren er for mye Nietzsche over menneskeaktig, og de krumspringene i teksten, de estetiske krumspringene, kan man ikke presse inn i et didaktisk program. Så var det vel slik at bokproduksjonen som alt annet i det der var underlagt planen? Ja. Hvordan akter det seg? Betyr det, var det
punkter som toppfylles, eller var det begrensninger, fysiske begrensninger? Ja, altså for det første må man si at forlagsbransjen hadde klare retningslinjer. Altså, man kunne ikke si forlag folk vel ønsker å publisere det og det, men de hadde spesialiseringer. Altså, det allerede nevnte Hinsdorf forlag i Rostock, den var spesialisert på maritim litteratur, på grunn av at Rostock ligger ved Østersjøen, Niederdeutsch, altså lavtysk, og skandinavisk litteratur. Andre forlag, de skulle pleie klassikerne, den klassiske arven, så at det ikke skulle oppstå noen konkurransesituasjon. Og så er det andre rammevilkår som er viktige. Altså, DDR var et mangelsamfunn, altså, og det kunne være problemer med papirtildelinger, for eksempel, som også kunne brukes strategisk. Altså når de plutselig oppdaget, oi, nå har vi vinket gjennom en tekst som etter et værskifte plutselig viser seg litt mer brennbar enn vi hadde trodd, så kunne man si, ja, på grunn av problemer med papirproduksjon, kan vi bare trykke 2000 eksemplarer, ikke de 10.000 som vi egentlig ønsket. Og så var det et foretak som heter Stasi, som kjøpte 1500 av disse. Så boken forsvant egentlig. Men når man først hadde gått ut og var i offentligheten, og det må vi jo være obs på, Øst-Tyskland, DDR, ble jo observert med argusøyne fra vest. Og når de først hadde lest en plass at Knut Hamsun skulle publiseres, da våget de ikke til å trekke tilbake. Ettersom da var de redde for beskyldningene, se der, her er sensuren. Så lenge det ikke var offentlig, så kunne man stoppe prosesser, men hvis en bok var utannonsert, så kjørte man den også ut. Men hvis det er sånn at litteraturen skulle være humanistisk, den skulle være sosialistisk, den skulle være realistisk, og den skulle være revolusjonær, var det kriterier som ble brukt på oversatt litteratur? Ja, i aller høyeste grad. Ja. Selvsagt må vi alltid se på at ikke alle kravene måtte innfries. Ja. Altså det revolusjonære, man var historisk tross alt så bevisst at man sa, ok, en 1850-tals forfatter, den må ikke nøyaktig skrive om den sosialistiske og kommunistiske revolusjonen. Men utopien eller verdiene som ligger under, den skal være mulig å parallelisere med sosialismen. Og du skriver at selv på klassikerne så kunne det være at de ideologiske kriteriene som vi ser på som objektive ekskluderte store kunstnere som Bach, nemlig for et eksempel. Nei, Bach ble inkludert. Han ble inkludert, men der var det sånn, den måten vi hører Bach på er den riktige måten, og den vestlige måten den er feil. Ettersom de fokuserer bare på det estetiske i Bach, og framfor alt selvfølgelig var den store kamparenaen var Goethe, og framfor alt Goethes Faust. Altså, hvis man ville ha problemer i DDR, da skulle man begynne å tukle med Faust-oppsetningen. Og vise at Faust egentlig ikke var en proto-sosialistisk revolusjonær, men egentlig en tviler. Altså, der finnes det på 60-tallet, blir regissører, de får sparken, de blir sendt i produksjonen. Altså det betyr de måtte jobbe delvis i urangruvene på grunn av at de hadde laget en feiltolkning av Faust. Men i denne balansen mellom estetikk og ideologi, var det alltid slik at ideologien som var det dominerende? Nei, altså vi må også se at systemet utvikler seg. Altså det går senere enn kanskje i vestlige demokratier. Men selvfølgelig ser man også at systemet utvikler seg fra 1950 til 1990. Men i begynnelsen er det helt klart at ideologien, de ideologiske tingene, er
mest avgjørende. Så og vi kan ta for eksempel Kielland. De publiserte jo Kielland, og de så altså de forsøkte alltid å balansere i disse vurderingene at det som var problematisk med Kielland, at det ble overveiet, eller at det var tyngre stoff i Kielland som gikk i den utopiske retningen. Altså, figurene går delvis under, men de lengter etter sosialismen. Og det som de lengter etter, det har vi realisert. I den vestlige og norske sikkert oppfatningen av DDR, så fremstår det jo som en veldig sånn monolittisk, sterkt kontrollerende, dominant stat. Og når du skriver en stor bok om sensuren, så kunne du ikke komme til inntrykk av at det bare bekreftet det bildet av staten som veldig sterkt, men du skriver at sensur kan ikke tolkes på at makten ikke er så sterk, at den har en svak forankring i folket. Kan du si det på det? Ja. Altså, det var, syntes jeg, egentlig litt overraskende for meg selv, at sensur alltid er et tegn på et maktdefisit. Altså et underskudd av forankring av makten i folket. Vi kan ta et annet eksempel. Det ble sagt så mye om Stasi i det siste. Og Stasi ble alltid tolket som et tegn på det gjennomkorrupte østtyske systemet. Men man kan også vri på den saken og si de trengte en så stor Stasi ettersom SED-ideologien var ikke så godt forankret i befolkningen. Hvis vi går noen år tilbake og ser på Gestapo, Gestapo-apparatet var mye, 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 mye mindre enn Stasi. Men den var like effektiv. Og det viser jo bare at den nasjonalsosialistiske ideologien hadde et mye, mye dypere røtter i befolkningen. De trengte ikke angivere. De kom frivillig. Og Stasi brukte jo vanvittig med energi og makt til å presse folk til å bli IM, altså informasjonsarbeider. Så du kan også, dermed vil jeg ikke ha sagt at de som spionerte, at det var, at det ikke er noe problem, men det viser også at makten følte seg så usikker at de trengte, eller mente at de trengte det. Og det samme har du også med sensur. Og delvis er det jo sånn, det er altså rent absurd hva de kjempet om. Delvis er det omslagsillustrasjoner. Ettersom de mente overalt, i hver lille sprekk, kunne klassefienden komme inn. Og det er litt sånn merkelig. For meg var det i begynnelsen veldig merkelig. Hvorfor kjemper de om sånne detaljer? Men alt kunne bli til maktspørsmål, og det viser jo at den makten egentlig er ganske hul. Du har, når makten skal da organisere seg, så du har her, jeg forstår at du kopierte opp. Ja, jeg kopierte opp. Det er jo noe som ser som koblingsskjema til en litt komplisert elektromotor. Ja. Det er da selve sensurapparatet i det der. Kan du gi oss en begripelig versjon av hvordan litteratursensuren fungerte i praksis? Hva skjedde når en tekst kom under vurdering? Ja, altså det er 58, ja. Altså, det er jo veldig komplisert. Og altså vi ser, nede er det forlagene, og de hentet inn godarter. Altså det er konsulenter som skriver vurderinger. Og også forlaget skrev en vurdering. Og når de var enige, den teksten vil vi ha, den passer inn, eller vi våger å sende den teksten inn og skape litt mer anslag for vår litteratursyn, så sendte de det inn til Kulturdepartementet. Altså da går det opp til, i vårt tilfelle, Fachgebiet Ausländische Gegenwartslitteratur, som var en avdeling av Hauptverwaltung Verlaget og Ministerium für Kultur. Altså når dere går litt oppover. Så, men dere ser, det er delt mellom, i den over, etter en fjerde del av siden, står det Parteiebene, Staatsebene.
I DDR var det ikke den statlige var det partiapparatet som var det mest avgjørende. Selv om kulturministeren sa, ja, denne teksten, denne publiserer vi, så kunne det hende at den høyre siden, altså der står det Ministeriet for statssikkerhet, de observerte også forlagsbransjen. Og de fikk altså innspill, oi, her skal det bli publisert noe som ikke passer inn, eller ikke, vi vil ikke ha. Så kunne de tipse partiet, og så kunne de overklare det. Og det som er veldig spennende, er egentlig de viktigste avgjørelsene, de ble tatt oppe i politbyrå. Altså der går det til Ulbricht og til Honecker. Og der er det absolutt ingenting dokumentert. Da er det rundt det runde bordet, de sitter og sier ja, nei, og så ringer de bare ned til kulturministeren og sier, gjør det. Men er det tenkbart at en utenlandsk eller en norsk tekst ville havne så høyt i systemet? Nei, det har jeg ikke funnet, jeg har ikke funnet spor etter det. Hvis vi tar det skandinaviske, det gikk relativt høyt med Søren Kierkegaard. De forsøkte seg på Søren Kierkegaard, men han var jo en seinborgerlig eksistensialist, og de mente han var et lik som ikke måtte eksumeres i Øst-Tyskland. Det gikk ganske langt opp, men i de norske tilfellene er det altså, har jeg ikke funnet noe. Som gikk så langt opp. Okay. Så du kan ikke se for oss Ulbricht sitte og lese den slutt? Nei. Det visuelt bildet. Ja, nei, altså, da måtte jo oversettelsen allerede ha vært det. Du skriver også at den østtysk litteraturen fikk, som du skrev, en sånn veiledning som ikke skulle oppdra folket, men fikk den vestlige en annen funksjon, en videre funksjon? Ja. Der er det også en sånn veldig interessant blanding, altså ettersom siden 1961 var et av de store samtaleemnene i Øst-Tyskland var jo reisefrihet, å komme seg utenfor landets grenser, og utenlandsk litteratur hadde en høy stjerne, ettersom man kunne i alle fall reise litt i hodet sitt. Så at for eksempel Tarjei Vesaas, som er jo veldig sterkt knyttet til det norske landskapet og norsk kultur, og som er eksotisk for folk i Tyskland, sånne bøker hadde en høy stjerne. Altså konsulenter og de som jobbet med utenlandslitteratur i forlagene, hvis deres bøker ikke ble solgt ut på dag 1, så opplevde de det som et nederlag. Ettersom litteratur hadde også en ventilfunksjon. Altså de mektige forstår etter hvert også, vi må av og til lette på trykket og tillate noe innenfor litteraturen, så at folk kan si, ja, her har vi en diskusjon. Disse diskusjonene fikk ikke gå til avisene. Og derfor har jeg også, hvis noen mener at jeg har lest avisresepsjon, den er så grusomt kjedelig, ettersom det blir ikke noe diskutert i avisene. Men litteratur kunne ha den ventilfunksjonen at de tok opp emner som var brennbare. Da var det selvsagt mer den østtyske litteraturen. Altså for eksempel Christa Wolf, som i Kindheitsmonster for første gang skriver om at den røde arméen, at soldater har begått voldtekt. Det var jo uerhørt brennbart. Men man slapp det gjennom, men man så også, man sa også, vi må samtidig ta en stor diskusjon, debatt rundt det, en fingert debatt, som innordner det i offentligheten. I USA har de et gammelt uttrykk som heter Band in Boston, og det var ofte et kvalitetstegn. Det er en bok som var såpass interessant som var bandlyst i Boston. Finnes det rett motsatt, altså en vestlig litteratur som var så akseptabel i det der at den ble utgitt, gjorde det noe med statusen til vestlige forfattere, at de faktisk ble godkjent med den østtyske sensuren? Jeg mener at, er det slik at var det noe, heftet det noe negativt ved vestlige forfattere som ble
akseptert den østtyske sensuren. Vet du om de gjorde noe med statusen deres? Nei, det vil jeg... Altså, de forstår jo også at alt som kom fra utlandet ikke med en gang var systemkritisk eller eksotisk. Altså, jeg tror folk som begynte å lese Øyvind Bolstad, som var en stram MKP-forfatter, at de etter hvert forstår, ok, han må vi kanskje ikke stå i kø for å få kjøpt. Så, men de fleste, og der var jo også, vi var inne på rammebetingelsene. DDR manglet jo valuta, så fra 70-årene var det helt klart at forlaget ønsket å lage et produkt som de også kunne selge i lisens til Vest-Tyskland. Da kunne de få inn valuta. Og da måtte de jo gå en sånn passgang, altså da kunne de ikke, altså hvis de satset på de beinharde kommunistene, da visste de det får de aldri solgt i Vesten. Men de hadde for eksempel store forhåpninger at de kunne selge Fløgstads U3 til mer venstreorienterte forlag i Vest-Tyskland. Men det gikk ikke inn. Ok, la oss gå over til de norske. Du har, er det 91 ulike norske tekster da? Mm. Alt fra romaner til deler og antologier som du har sett på. Mm. La oss snakke om noen av disse. Der er jo mange flere enn vi når over på de minutter vi har til rådighet. Men la oss begynne med å skrive at de fire store sto faktisk ganske sterkt. Ja. Og da er spørsmålet, vår Ibsen, er det en annen enn DDRs Ibsen? Ja, det kan man virkelig si. Altså, Ibsen ble publisert veldig mye i DDR, og ble også spilt veldig mye på østtyske scener. Men man ser tydelige forskjeller, altså det som man kanskje her i Norge, ja, hva er den mest sentrale Ibsen-tekst, er tross alt kanskje Peer Gynt. Og Peer Gynt hadde ikke en sånn høy stjerne i DDR, ettersom Per du lyver, denne anarkistiske og voldelige typen, den var vanskelig å presse inn i det ideale at det er en folkefører som tenker på kollektivet. Altså, Per, vi kan diskutere mye Peer Gynt, men han er individualist. Så altså, helt sentralt var jo de samtidsrealistiske tekstene. Altså, og da er det framført et dukkehjem og samfunnsstøtter og et folkefiende. Så de hadde problemer med de tekstene som begynte å gå i retning den symbolistiske fasen av Ibsen. Men Ibsens stjerne var så høy at man kunne godta det, at han hadde sånne merkelige tekster som bygningsstasjonen. Derfor, i mitt materiale var Ibsen nesten en skuffelse, ettersom han var så, det var vedtatt, han var så kanon at det måtte man egentlig ikke diskutere. Jeg sier, men når jeg er i Stavanger, så du skriver at Kiellands biografi var den mest problematiske av de fire store, på hvilken måte? Ja, at han kommer fra et stor borgerlig handelshus, at han var en... i livsførselen nærmest dekadent, og at han gikk tilbake til makten, var, altså, Kielland ble sett som en mer sammensatt og nesten, altså han ble knekt av borgerskapet. Ellers kunne han ha utviklet seg i en annen retning, og kunne ha forblitt en produktiv forfatter, sånn så de det er. Men hvor sterk var vektingen av forfatternes biografi opp mot deres produksjon? Ja, altså, det var helt umulig. Altså, Hamsun-debatten, som vi har her i Norge, altså, å innta det ståstedet at man kan se helt bort fra biografien, det var helt umulig. Og det har jo med det materialistiske grunnsynet i DDR å gjøre. Det er de materialistiske grunnaksjonene som gjenspeiler seg i overbygningen, eller hva er det på? Ja, ja, men man forsøkte tross alt å nyansere etterhvert. Men Hamsun var veldig vanskelig, og biografien var en del som man ikke kunne ta vekk fra teksten.
Er det det som, altså du skriver om, om mellomkrigsradikalismen, at de lite representert. Er det, kan du si grunnen til det? Er det en biografi, eller er det tendensen? Ja, begge deler. Altså vi kan ta, hvis dere ser han i midten her, Arnulf Øverland. Han var faktisk årsaken til at en hel antologi med skandinavisk lyrikk ble nullet, tross at den allerede var ferdig, og det på grunn av biografi. De ville bare ha med Du må ikke sove, og det skulle jo egentlig passe veldig godt innenfor rammene til en antifascistisk stat. Men så hadde jo Øverland etter 1945 forandret seg ganske voldsomt. Han var jo, og det var det verste, renegater. Altså de Arthur Koestler eksempler, altså de som en gang har vært kommunister, og nå er blitt bittre fiender av kommunismen. Så, og da sa de helt klart nei, Øverland må ut. Og da sa utgiveren, som merkelig nok ikke bodde i DDR, men i Helsingfors, da sa han nei, han er nasjonalskalden i Norge, han sitter i grotten, og hvis dere eliminerer han, så råner dere det norske folket. Altså det ser man veldig tydelig, der var det ikke mulig å bryte mellom biografi og, og tekstene. De mellomkrigsradikalene, eller kulturradikalismen, er borgerlige samfunnet, men så har de jo noen løsningsforslag, eller noen satser på noen aksjomer som er problematiske i DDR. Og det er det framfor alt altså deres dyrkelse av psykoanalysen. Altså Wilhelm Reich var ikke veldig populær i DDR, og han har jo vært sentral i Oslo på 30-tallet, eller sent på 30-tallet. Altså, ettersom psykoanalyse er om igjen for sterk fokus på det individuelle, og er for lite på de kollektive materielle prosessene. Ja. Men det betyr også at forfattere som konsentrerer seg veldig om individer, og som og menneskesinne, du skriver en del om Johan Borgen og hans noveller, da støter altså det estetiske mot dette, at det blir for individualistisk, for hvis du skal være. Selv om de estetiske holder mål, så er det betroningen av enkeltmennesket det for seg. Ja, men der ser vi jo Borgen. Borgens noveller ble gitt i begynnelsen av 70-årene. Og der ser man at de forsøker å presse inn noen av de tekster. Det er faktisk et veldig spennende tilfelle. De kjøper rettighetene fra Vest-Tyskland, men så lager de et eget utvalg. Og så er det også, man kan se det inn til og med i rangeringen, altså i oppbygningen av novellesamlingen, altså det er en samlingsvolum. Den vest-tyske åpner med Caprifolium, det kjenner kanskje ganske mange, som er en sånn veldig individualistisk tekst, veldig eksistensialistisk. De presser den inn, men de gjemmer den vekk og åpner med en litt sånn mer hverdagsrealistisk tekst til Borgen. Og de tar helt vekk alle tekster som går i retning Kafka. Kafka var også et forfatterskap som var veldig, veldig vanskelig, veldig lenge i det der. Du nevnte Øverland, men der er jo en av de gamle norske kommunistene i litteraturen som de var veldig begeistret for, Nordahl Grieg. Ja. Når det er Grieg, men det er et veldig spennende tilfelle. I 1962 hadde de et stort fellesseminar norsk-tysk i Greifswald om Når det er Grieg, og var veldig optimistiske at de ville og kjøpte rettighetene til Når det er Griegs samlede verk. Og det er et sånt hedersbevisning. Da får man altså en ekstra utmerkelse når alt blir utgitt. Og 60-tallet fram til 1965 skjer det en liberalisering i DDR, i kulturpolitikken, som blir reversert i 1965. Og så står de der og har undertegnet kontrakt med Harald Grieg, at de vil gi ut ungmoderen enda verre. Altså den teksten som skildrer et opphold i Sovjetunionen, og som også tematiserer Moskva-prosessen.
Vi kan diskutere om det en positiv eller negativ tematisering av Moskva-prosessene, men de blir i alle fall nevnt. Og når, dette skiftet kom i 1965, da var de helt klare over, nå må vi bare glemme ungdomsverdenen. De var også klare over at det en brennbar tekst, og når man hadde sånne problematiske tekster, da måtte man alltid plusse på med store etterord. Altså, den første Hamsun-utgaven av Landstrykere har 50-sidig etterord. Da måtte man virkelig si, ja, hallo, nå skal vi vise hvor skapet egentlig står. Sånn skal det leses. Og det ville de også gjøre med Nordahl Grieg og Ung og verden enn i været. Oversettelsen var på plass, alt var på plass, men de våget ikke. Du har tre hovedgrepp. Det ene, de kan avstå fra ut i boken i det hele tatt. Ja. De kan forklare boken gjennom sånn ekstra tekstuelle etterord. Ja. Men så har de et tredje grep som du skriver en del om, og det er at de faktisk går inn i tekstene og fjerner betenkelige element. Men et eksempel blant annet i Sigurd Hols møte ved Milepælen, hvor han sidestiller disse store Nürnberg-manifestasjonene med Karate med den røde plass. Ja. Og da stryker de, så vidt jeg skjønner, bare de linjene hvor dette blir omtalt. Ja. Hvor vanlig var det? Altså det er ikke dagligdags. Altså for det meste forsøkte de å unngå strykninger. Mm-hmm. Men der tar de for eksempel den sammenligningen mellom Røde Plass og Nürnberg, tar de vekk. Og der er det også en passasje der målfolkene blir sammenlignet med kommunistiske ivrere, og det stryker de også. Og da er det bare noen få linjer, og da spør de ikke forlaget om tillatelse. Men det finnes et annet eksempel i min bok, Torvåg Nedrås. Torvåg Nedrås ble publisert med to tekster, Av måneskinn gror det ingenting, og der er det en ja, vi ville fortsatt si den dag i dag, en ganske tøff skildring av en abortscene med strikkepinne. Og det syntes de var for naturalistisk. Altså, i det der skillet hadde man et klart skille mellom realisme, der man så i den realistiske beskrivningen den tendensen mot sosialismen, der var det altså en historiefilosofisk tolkning innbakt i det estetiske begrepet realisme. Og naturalisme, det var bare en avbildning av det som var, uten at man tok stille. Men det som forundrer meg når jeg leser dette, det som jeg husker fra Amorne-Singolin, det står jo den scenen frem som en av de helt sentrale scenene i boken, og kanskje den aller sterkeste i boken. Her er det en dialog mellom forlaget i Susanne og Torben Nedrås. Ja. Så vidt du får frem det, så aksepterer hun det uten noen særlige protester. Og hva skal det være? Ja, det må jeg si. Altså, for å si det sånn, jeg kjente jo ikke alle 91 tekster før jeg begynte å jobbe med det, så jeg kjente ikke av måneskinn går det ingenting, og jeg syntes i begynnelsen at det var ganske kjedelig lesning. Det tok seg opp etter hvert, og så syntes jeg at der var det noen virkelig gode passasjer. Men så stryker de akkurat den passasjen. Forlagsarkiv er selvsagt, det er mulig at noe har kommet vekk, men jeg fant bare et brev der hun etterlyser, er det ble tatt ut? Og de svarer ja, og så er det ikke flere spor etter det. Hvorfor hun godtok det? Det vet jeg ikke. Altså, hun var jo positivt innstilt til DDR. Altså, man må bare lese, og det er enda kjedeligere lesning, det må jeg si. De varme hendene, jeg vet ikke om noen har lest den. Det er jo en sånn veldig sterk sosialistisk, realistisk roman. Eller, sterk i den retningen, ellers er den ikke god. Så at hun godtok det for å støtte et system som hun hadde store sympatier for, eller om hun håpet at, oi, nå åpner døren for det internasjonale markedet seg, det vet jeg ikke. Du snakket jo litt om Hamsun. Kan du si litt mer om Hamsun? Jeg fikk et inntrykk av i boken at synet på Hamsun endret seg også i perioden
Og hadde vi en diskurs i Tyskland som ligner på den som vi fikk i Norge etter Torkel Hansens bok, hvor en tok opp hele Hamsun til en ny drøfting og liberering? Ja. Altså, vi var inne det med vår Bach og deres Bach, og det var veldig tydelig at Hamsun så det som et fenomen som ble tolket helt annerledes i vest. Og Hamsun ble jo lest før 1945 og direkte etter 1945 også. Altså, det er det stor kontinuitet. Men som sagt, det er grunnleggningsmyten var antifascismen. Og da passet Hamsun ikke inn. Men de ville så gjerne få han inn, altså han kanskje viktigste aktøren i hele det spillet her, Horst Dien, han var professor i nordisk litteratur i Greifswald, han sa det så tydelig, ah, det er scheusslig skjøne Hamsun. Så den skrekkelig fine, vakre Hamsun. Altså, denne blandingen der. Og så de jobbet veldig målrettet for å presse han inn i systemet igjen. Og så fikk de jo drahjelp fra Storebroen. I 1970 ble det publisert en tobindsutgave av Hamsuns verk i Sovjetunionen. Og da var det selvsagt mye å si, ja, hallo, når det er mulig i Sovjetunionen, da kan vi vel også prøve oss. Og på 70-tallet var det også ofte sånn at man sa, ja, vi har jo kommet så langt i oppbyggingen av sosialismen. Vi har et klart ståsted. Nå kan vi utsette våre lesere for tekster som kanskje viser litt i en feil retning, men de kan det jo bedre, de forstår jo det bedre hvordan historien egentlig skulle å ha utviklet seg. Så at man kan lese Hamsun med gevinst mot Hamsuns ideologiske premisser. Men på bakgrunn av det så er det jo interessant å lese om en som skulle stå på motsatt fløy, og som skulle stå de veldig nære, og som har lurt seg inn på muren her, Dag Solstad. Men det skjedde ikke. Han ble ingen slager i Østersland. Ja, det er som... det, han er jo fortsatt ingen slager på det tyskspråklige markedet, selv om det nå har kommet noen bøker i det siste. Ja, de vurderte, og det er noe disse forlagsinterne vurderingene, de vurderte krigstrilogien. Og der var det sånn, den er på en måte, den er jo veldig norsk. Altså den tar opp veldig mange historiske figurer som er ukjente i Øst-Tyskland. Og så var de, syntes de at han maktet ikke å skrive propagandistisk. Altså, de syntes rett og slett at han var en dårlig stilist og en elendig propagandist, så at konsulenten lurte faktisk på om boken ikke var skrevet for barn. Og det var, altså hvis det finnes en forfatter som aldri har vært innenfor barnesjangeren, barnelitteraturen i Norge, så er det jo Dag Solstad. Alle andre tror jeg har vært der, av økonomiske årsaker også. Men der var det virkelig at jeg tenkte, hopps, hva var dette? Så Solstad, han er med i en, jeg kan vise om litt andre ting her. De ga ut en antologi der de presenterte nasjonallitteraturer. Og der er Solstad med et lite tekst fra Svingstol med språk. Men ellers er det om igjen en stor misforståelse. Men det betyr at i DDR så er Bolstad mye større enn Solstad, for Bolstad han var det vi begeistret for. Ja, Øyvind Bolstad var frem til 1970 relativt stor. Altså, det ble publisert fire bøker som han har forfattet, og de kom i flere opplag. Framfor alt en bok fra 1947, Profitøren, som skildrer rettsoppgjøret etter den andre verdenskrig, og hvordan en sånn brakkebaron greier å komme seg ut av ansvaret. Den kan faktisk den dag i dag, ja, hvis man er litt historisk interessert, kan den leses. Ja, og det er det veldig tydelig i begynnelsen skriver de, ja, vi må gi ut Bolstad. Han er ikke noen Dostojevskij, det vet vi, men han er en forfulgt kommunistisk forfatter i
Vesten. Og vi må støtte våre kampfeller. Så da var altså hensikten med utgiver faktisk å få en effekt i vest, og ikke nødvendigvis å øke litterære kvaliteten på det østtyske? Ja, altså der ser man også altså at man litteratur blir ofte funksjonalisert. Selv en sånn god leser som Horst Bien, han professoren i nordisk litteratur, han skriver denne utgivelsen er veldig viktig for å fremme anerkjennelsen av det det er som selvstendig stat. Det skjedde jo 1973. Og de trodde at hvis vi publiserer mye norsk eller svensk eller finsk litteratur, så kjøper vi oss goodwill, så at den norske staten aksepterer etter hvert det det er som selvstendig stat. Vi nærmer oss slutten, men vi kan ikke slutte før man snakker litt om sex. Ja, det må vi gjøre. For det forundret meg litt. Nemlig at denne her staten hvor fra i kropperkultur stod så sterkt, hadde en slags aversjon mot det de kalte for pornografi eller seksuelle skildringer. Ja. Men så skriver du, det var det som fascinerte meg, du skriver at de østtyske seksualvanene var minst like frigjorte som i forbundsrepublikken. Ja. Sånn at dette var ikke en refleksjon av en slags puritansk befolkning, men noe som foregikk da, i apparatet, at de var redd for seksualitet. Altså, befolkningen var ikke puritansk i det hele tatt. Men i litteraturen skulle man forsøke å vise at det var en sårbar stat, som de alltid kalte det for. Og framfor alt, når man opplevde at det gikk i retning pornografi, altså seksualitet som vare, da begynte jo alle ideologiske bjellene å ringe. Så at man var veldig, veldig forsiktig med det. Og etter Ingmar Bergman, altså det er jo det skandinaviske, har jo også i Vesttyskland har hatt et sånt rykte over seg å være libertinær uten like. Jeg vet ikke om alle vestlendinger kjenner seg igjen i det, men så var i alle fall forståelsen. Og derfor er det helt klart at en tekst som uten en tråd var helt umulig i det her. Men den ble solgt, ble oversatt og solgt i Vesttyskland. Så Bjørn og Bjørn deler seg veldig tydelig. Det var kanskje ikke de estetiske kvalitetene som kom fra det heller? Nei, men det var en stor salgssuksess i Vesttyskland. Den var ikke gjerne forbudt i Norge, da. Så, ja, ja. Så, den norske sensuren som sto inn der. Og det gir meg akkurat et cue jeg trenger til det siste spørsmålet, nemlig sensurens plass etter det der. I helgen så var det der Mauerfall, og folk feiret dette som om det var frihetens triumf over tyranniet, og det frie ords seier over sensuren. Men du gjør jo noen refleksjoner i boken også om sensurens stilling etter det der. Kan du alltid si noe om det? Ja, altså når jeg skrev denne boken så tenkte jeg hele den historiske konstellasjonen, den går i glemmeboken, den er vekke. Men i dag når jeg kom opp på jobb, hørte jeg på P2 og hørte om problemer som russiske journalister har, som får sparken ettersom de blir for kritiske, så ser vi jo at den problematikken er ikke overvunnet i Europa heller. Og vi må jo også gjøre oss tanker rundt, skal vi egentlig ha et samfunn der vi har fullstendig ytringsfrihet? Hvilke begrensninger skal vi ha? Hvordan skal de håndteres, håndheves? Og det er det selvsagt en ny dimensjon som er kommet inn de siste årene via sosiale medier-nettet. Så og vi må selvsagt også være litt forsiktige at vi bare peker mot den slemme Østen. Det spørs jo om ikke noen sensurmekanismer også er internalisert hos oss.
Altså, nå vil jeg ikke si at markedsliberalismen er en form for sensur, men det er sikkert også noen er redd for at det snart er bare markedets tyranni som bestemmer hva som skal komme ut. Der kan kanskje nettet ha om igjen en veldig positiv, eller open access, som også dette biblioteket her står så innenfor, kan ha en viktig rolle, men der er det mye som skjer akkurat nå, og derfor synes jeg egentlig er det spennende å se på det historiske og på de kampene. Altså det har vært veldig viktig for meg etter hvert å vise at sensur i det er ikke monolitisk. Altså det fanns kamper der, og noen forsøkte å forandre skapa rammevilkår som var mer liberale. Og det samme gjelder også hvis man er helt gal og ønsker å skrive en sånn bok om norsk litteratur i Østeuropa. Ettersom da viser det plutselig, i Bulgaria var det helt andre ting som ble publisert, og i Tjekkia og Slovakia. Så at den forestillingen bak Iron Curtain der var alt bare helt totalitært og ensrettet. Ja, hvis det ikke er flere spørsmål, så vil jeg få lov å takke deg for en utrolig interessant reise gjennom et... Jeg har å takke for en veldig spennende samtale, så det var veldig kjekt. Ok, takk skal du ha. Forlaget ditt, og gratulerer deg med boka. Og vi byr også på kake og kaffe i dag. Så vær så god alle sammen, takk skal dere ha. Takk skal dere ha.